Nå skal vi løse denne andregradsligningen ved hjelp av regning, og da må vi bruke den regelen som vi nettopp har lært, som sier at andregradsligningen ax i andre pluss bx pluss c er lik 0, har denne løsningen. Så det betyr at før vi kan sette inn a, b og c i andregradsformelen, så må vi få andregradsligningen om på denne formen. Det jeg vil starte med da, det er å ta det som er på denne siden, og så flytte over her. Jeg får da x i andre minus 4x. Når jeg flytter over x, så får jeg minus x, og minus 6 blir pluss 6 er lik 0. Og så må vi regne ut x'ene våre. X i andre minus 4 minus x, altså minus 5x pluss 6 er lik 0. Nå har vi fått andregradsligningen vår over på denne formen, at x i andre leddet kommer først, og så kommer det leddet som inneholder x, og så kommer konstanten til slutt. Før vi fortsetter å løse denne ligningen ved hjelp av andregradsformelen, så skal vi se at vi kan løse dette grafisk. Og her har jeg tegnet opp funksjonen x i andre minus 5x pluss 6 i et koordinatsystem. Vi lurer nå på når funksjonen x i andre minus 5x pluss 6 er lik 0. Jo, det er der så grafen skjærer x-aksen, altså nullpunktene til funksjonen. Her ser vi at løsningen vil være x lik 2 eller x lik 3. La oss se om vi får samme svar ved å benytte andregradsformelen. Nå kan vi bruke andregradsformelen, men først vil jeg bare se på hva er a, og hva er b, og hva er c. A, det er det tallet som står foran x i andre, og i dette tilfellet så står det ingenting, men da kan vi tenke at a er lik 1. Vi skal altså bruke andregradsformelen. ABC-formel kan jeg skrive. ABC-formelen og da bruker jeg at a er lik 1, b er lik minus 5, og c er lik pluss 6. Det er greit å skrive ned andregradsformelen før vi setter inn tallene. X er lik minus b pluss minus kvadratroten av b i andre minus 4ac delt på 2a. X er lik minus, b var lik minus 5, så da skriver jeg minus 5, pluss minus kvadratroten av b i andre, det er minus 5 i andre, minus 4 ganger a ganger c, minus 4 ganger 1 ganger 6, ganger 1 ganger 6, delt på 2 ganger a, altså 2 ganger 1. Vi regner ut minus og minus, det blir pluss 5, pluss minus kvadratroten av minus 5 i andre, det er 25. Minus 4 ganger 6, det er 24. Delt på 2. Vi får at dette er lik 5 pluss minus kvadratroten av 25 minus 24, det er 1. Delt på 2. Som er lik 5 pluss minus 1 delt på 2. Nå skal vi dele svaret i 2. Det første svaret som vi får for x, det er 5 pluss 1 delt på 2, og det er lik 5 pluss 1, det er 6. 6 delt på 2, som er lik 3. Og det andre svaret som vi får, nå bruker jeg en liten v, som betyr eller. X er lik 5 minus 1 delt på 2. 5 minus 1, det er 4, delt på 2, som er 2.
Vi fikk altså to løsninger på denne ligningen her. Løsningen x er lik 3, eller x er lik